Hvorfor er nå alle barna blitt så glade? Jo, min venn, det har sin enkle grunn. De fikk Freias selskapssjokolade, drikken som er nærende og sunn. Både gutt og pike, og kvinner så vel som menn. Ja, hver og en de liker en kopp sjokolade just som den. Og derfor er jo alle sammen blitt så glade. Ja, min venn, det har sin enkle grunn. Vi fikk Freias selskapssjokolade, drikken som er nærende og sunn.